Hei alle sammen, og velkommen til Jannicke Web-TV. I dag står jeg her sammen med Karina Hultin Dahlmann, som juice-dronningen I Norge. Hun juice-ekspert, juice-terapeut, har sin egen YouTube-kanal som heter JuicyTube, som jeg anbefaler at dere kikker innom, for der får dere masse gode tips om hvordan å lage juice, helt gratis. Hun har skrevet flere bøker, og I dag så skal vi faktisk lære å lage en juice som heter Kickstart. Så Karina, takk for at jeg får komme på besøk her til deg. Ja, så hyggelig å få lov til å være her sammen med deg. Ja, dette veldig spennende. Ja, fordi juicing har jeg skjønt veldig viktig. Utrolig sunt. Men hvorfor fra ditt perspektiv da, som kan dette her, hvorfor det så viktig å juice? Men det handler jo rett og slett det om at vi ikke spiser nok frukt og grønnsaker, spesielt da vil jeg legge vekt på grønnsaker. Vi skal ha rundt om 750 gram med frukt og grønt hver dag, men I gjennomsnittsnordmann får bare I seg rundt om 400 gram. Så det for lite. Og I Norge så faktisk talt anbefalinger mye lavere enn det rundt om I andre verdensdeler. Sånn som I Danmark så anbefaler myndighetene mengder tilsvarende 6 om dagen. Vi har sikkert hørt om 5 om dagen. Ja, men det tilsvarer 750 gram med råvarer. Mens I USA så sier de 8 om dagen, mens I Japan så sier de faktisk 17 om dagen. Og det tilsvarer ca. 2,5 kilo med frukt og grønt. Så vi har litt å gå på. Ja. Så det rett og slett en måte å få I seg det man ikke spiser, og I en form som kroppen lett kan fordøye og ta til seg næringsstoffene. Men det jo også en grunn til at vi skal ha 5 eller 6 eller 7 om dagen. For det jo noe med balansen I kroppen, og det det jeg liker ved ditt konsept, at det så helhetlig. Fordi at juicing og hva vi spiser påvirker også psyken, det ikke så? Absolutt, det påvirker jo alt. Altså det vi spiser eller det vi drikker har jo enten en positiv eller negativ effekt på kroppen vår, på helsa vår, på psyken vår. For alt henger jo absolutt sammen. Når kroppen ikke har det godt, så har ikke hjernen det godt, altså psyken vår, alt henger I hop, og for meg så kan du ikke skille det ene fra det andre. Og vi gjorde et intervju på min engelske kanal, Jannicke Web-TV, og på din kanal, og da snakket du om at du hadde brukt juicing, ja, eller det startet egentlig med at du hadde problemer med vekten og så videre, og drakk en del sånn, jeg vet ikke om det var brus eller hva, med light brus og sånne ting. Når du da begynte med juicing, så mistet du da lysten på søte ting og aspartan. Altså generelt så det jo en litt lang historie, men jeg har jo hatt fra jeg var barn og ungdomsproblemer med både overvekt og masse helseproblemer relatert til det. Fordi det ene fører jo det andre med seg, så har jeg jo hatt mye problemer med betennelser I kroppen, migrene, fibromyalgi eller tendenser til, og også mye depresjoner. Og igjen, når kroppen betent, så blir hjernen betent, det ene fører med seg det andre. Så jeg har hatt mye problemer med det, men ja, jeg begynte med juicing, og noe av det første jeg oppdaget var det at søtsuget forsvant, og suget etter unaturlige ting, altså det forsvant. Og selv om jeg før kunne drikke lettbrus og I god tro om at det var helt greit, så oppdaget jeg fort når jeg begynte å juice at kroppen min sa, det smakte gift, og nå vet vi jo at det faktisk også gift for kroppen. Vi har mye forskning på det. Så juicing en vei å gå tilbake til mer plantebasert næring, og gå tilbake til det opprinnelige. Ja, det jo noe med det at det opprinnelige, ikke sant? Naturen har ofte svarene. Det der det balanse, så vi kan lære så mye av naturen. Men I dag skal vi lage en Kickstarter. Hvor ofte det du lager en juice om dagen? Det sånn at du velger I dag skal jeg lage for eksempel en Kickstarter, I morgen tar jeg en annen type juice? Kommer jo an på om jeg skriver jo bøker om juicing med masse oppskrift og sånne ting også, og de fleste gir mellom 4 til 5 deciliter, og det 1 porsjon per person, altså per voksen, og da mener jeg, pleier å si over 18 år så du voksen, ikke barn, og det har man gjerne 1 til 2 ganger om dagen. Så cirka 1 liter om dagen. Den bruker det som frokost, gjerne blandet med kjøtt og en halv avokado. Da putter du avokadoen I blender sammen med ferskpresset juice. Det den hele frokosten da? Da det det hele, ja. Okay. Det holder. Og jeg vet at veldig mange har rett og slett problemer med å komme I gang om morgenen, og kanskje ikke har så mye matlyst, og da det altså å drikke frukt og grønnsaker mye bedre start på dagen for mange, I stedet for ingenting annet. Og så det også det første kroppens celler fylles på med. Så jeg tenkte bare en Kickstart juice var bare egentlig litt for å vise en veldig enkel oppskrift. Hvis du nybegynner og ikke vant med juicing, så hva det egentlig å snakke om? Jeg snakker ikke om appelsiner, men her snakker vi skal bruke litt epler for god smak, men vi skal bruke grønnsaker og slike ting.
Ja. Ja, jeg ser at du bare har grønnsaker her, men ikke noe væske. Ja, hvorfor er det ikke noe væske her? For det pleier det å være. Ja, da tenker du mer på smoothie, hvor man, Ja, har, kanskje det, ja. hvor man har en form for væske, vann eller ferdig juice, og det vil du jo ikke ha. Men væska sitter fast. Ja, det er nok væske i alt dette. Her. Det en juicemaskin gjør, er at den skiller skallefiberstoffene og saften fra hverandre. Og 95% av næringsstoffene sitter i saften av frukt og grønt. Så inni dette eplet så skal maskinen klemme ut alt, og det utkommer vitaminene og næringsstoffene. Oi, det gikk eplet. Fantastisk. Ja, kanskje vi bare skal begynne med denne kickstarteren. Ja. Enkelt og greit, jeg bruker alltid epler som en god basis, fordi det inneholder masse B-vitaminer, antioksidanter, og de gir god smak. Man kan bestemme om man vil ha litt søtere eller litt syrligere type epler. Og så inneholder det også pektin, som vannløselig fiber. Så jeg bruker alltid det. En form for syre må vi ha, sitron eller lime. Lime litt mer sånn aromatisk, han ikke like skarp som sitroner, så jeg liker veldig godt å bruke lime, cirka en halv lime. Og så det jo ingefær, den fantastiske roten, som styrker immunforsvaret, renser levra, og virkelig bare kickstarter hele kroppen. Som de veldig gode på i Østen. Ja, de bruker veldig mye ingefær innenfor asiatisk matlaging. Så cirka en 2-3 cm bit med ingefær, for den sterk i smak, så du trenger ikke mye. Squash, elsker squash. Har du noen gang prøvd å lage spaghetti squash forresten? Lage en sånn spiralizer? Ja, jeg har noen sånne raw food-venner som har invitert meg på raw food-middag, så da har jeg blitt eksponert mot det. Ja. Det også helt genialt, men jeg elsker juicen fordi han så mild, han basedannende, rimelig i kjøp, lett å få tak i, og også bra hvis man har barn, fordi han så mild i smaken. Og så en hel gulrot skal vi bruke. Så det som jeg skal gjøre, bare dele det opp i biter som passer opp i jusmaskinen som man da har. Så en halv squash gir masse væske. Så det enkelt og greit. Jeg bare deler den opp sånn at jeg får den opp i innmatningsrøret på maskinen min. Og da ser jeg at jeg juicer med skalle og alt, fordi mye av næringsstoffene sitter rett inn under skallet. Unnskyld, jeg blir så ivrig. Men den maskinen er jeg veldig fascinert av. Hvor har du fått tak i den, og hva koster noe sånt nå? Maskinen kan du faktisk få tag i på nettsiden min, siden du spør. Men det forskjellige maskiner, men det kommer an på merket. Alt fra en 1000-lapp opp til 4000 og ting innimellom der. Så det kommer an på en slow juicer, er ofte litt, sånn som jeg har her, er ofte dyrere i innkjøp, i førstegangs innkjøp, men er mye billigere i bruk, fordi han utvinner ca. 30-40% mer saft av råvaren. Så det vil si mindre svinn, så får du dobbelt så lang holdbarhet, og mye mer næringsstoffer, for det piskes ikke inn oksygen eller varme. Og så lager den ikke så mye lyd, og det synes jeg er veldig deilig. Det kalles også silent juicer. Ja, veldig behagelig. Og så bare putter vi alt oppi nå. Ja, jeg synes dette er veldig gøy. Det er jo veldig moro også dette her, da. Det er sånn. Det er enkelt og greit. Så det eneste du ser jeg gjør, altså du trenger ikke å skrelle noe, det eneste du må skrelle, appelsin eller clementin eller grapefrukt hvis du bruker det. Men som jeg nevnte tidligere, at appelsin er ikke noe juicer, noe særlig av. Men grapefrukt kan du gjerne juice, fordi det inneholder ikke sukker på samme måte som det appelsiner. Ja vel. Det er derfor den er bitterstoffer som faktisk hjelper på fordøyelsen vår. Så appelsiner inneholder masse sukker, altså? Lite næring og mye sukker per desiliter. Den kan du bare skyve hele greia oppi, bare døtte den oppi. Det er helt fantastisk. Ja. Og spesielt appelsin som vi får her i Norge. Vi kan jo ikke dyrke appelsin i Norge, så det vil jo si at han er transportert fra Spania, fra USA, eller hvor det skulle være, og tingen er det at han er ikke blitt moden på tre. Han er grønn, han er umoden når han høstes, så fraktes han på båt, og så blir han lagt på lager til sånn agrofirma, hvor han blir kjøleskaps- eller modna på et lagerlokal. Da får du jo ikke C-vitamin, du får ikke næring, vet du. Så det er mye sukker per 100 gram og lite. Jeg tror kanskje vi må dele den i to. Den deler du i to. Ja. Og lime og sitron er veldig basedannende, lavt sukkerinnhold. Vi må ha det i alle juicer. Og så bruker vi den for å... Den kan du bare bruke hvis du kjenner at han trenger litt hjelp til å få trekke råvarene inn, men vanligvis så tar en slow juicer og trekker råvarene inn selv. Ja, det var det, eller? Det var egentlig det hele. Nei, ingefæren? Den må har vi ta? ikke hatt oppi. Den må oppi. Og så den siste biten av squashen, så er vi ferdig. Så dette her gir en god porsjon som, også hvis du er litt fysen,
Altså, ikke sant, du er egentlig litt kjessig, men du er ikke sulten. Da kan du ta en til kveld også. Perfekt. Ja, ikke sant? Så når du sitter foran TV-en og ser på favorittserien din, så i stedet for masse potetgull og andre unødvendige tomme kalorier, så ta deg en juice. Jeg lover at det stabiliserer sulten og regulerer kroppen på en veldig fin måte. Høres bra ut. Dette blir tredje juicen jeg smaker i dag. Jeg er veldig spent. Alle har vært veldig gode. Sånn. Jeg liker bare å blande den litt kjapt. Jeg tar bare kniven. Ja, dette ble en helt Så- annen farge enn sist. Ja, vet du, når vi blander oransje og grønt, så blir det ikke nødvendigvis den flotteste fargen. Den blir litt brunaktig, men jeg lover deg at han gjør godt, og han smaker godt. Så er det bare å Da er vi klare. Så får vi smake. Og her ser du også, som du kan se her når du har en slow juice, så han blir litt mer organisk. Du ser at han er tykkere, da følger med litt små biter, så du får fortsatt i det fiber som du ikke gjør hvis man juicer en litt annen type maskin. Ja. Jeg kjenner ingen vær godt i det. Ja, veldig. Skål, Karina! God og frisk og Deilig. naturlig rekt. Og det føles så godt å være så snill mot kroppen sin. Føler jeg blir litt sånn stolt av meg selv, at jeg nå er så sunn. Og at jeg blir litt sånn glad innvendig. Men man kjenner med en gang at det er godt for deg. Ja, og det tar bare cirka kvarters tid før juicen er fordøyd, og at næringsstoffene, vitaminene, antioksidanter og mineraler er gått ut til kroppens celler. Så det er sunn fast food. Nettopp. Tusen hjertelig takk for all din visdom og informasjon her i dag. Jeg ble veldig inspirert. Det håper jeg dere også ble. Og lykke til med alt ditt arbeid. Takk skal du ha, Jannicke, og takk for at jeg fikk være her på kanalen din. Takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra.